Ståle, I går på vinter i Superligaen med en 1-0-sejr her. Hvad synes du om måden, den sejr kom i hus på? Vi har nok spilt bedre kamper, men samtidig må vi huske på at det var den femte kampen måske på 15 dager, 14-15 dager. Vi har et massivt program. Vi spiller ganske flott ute på banen i første omgang, helt frem til deres straffesparkfelt. Da har vi svært på at den siste passningen blir feil, og vi får ikke riktig time, løp og passning, og kjempe litt med å skape de store sjansene. Men sånn er det noen ganger. Vi blir ved, og så får vi utdeling. Og så det jeg er minst tilfreds med er vel på mange måter det som sker etter 1-0, hvor jeg synes at vi bør holde litt bedre i bollen, selv om vi får noen par kjempesjanser til å vinne veldig fortjent, og kan vel måske punktere kampen også. Så kunne vi jo de siste 15 minutter ha holdt i bollen og på en måte laget det litt nemmere for oss, for hver gang Vestsjælland sparker bollen opp i det vårt felt, så vet jeg at de er duellsterke, men det var vi også. En av dine innskiftninger avgjorde kampen, kan man si. Var det et godt trenerarbeid eller en heldig hånd? Jeg synes Marvin kom inn og gjør et, han skårer et mål, og han kan også fort få en assist på en kontra hvor han spiller fram Igor, så det skal Marvin ta på sin, få hele æren for. Hva betyder den her sejr utover til 3 poeng, sånn, nå er det lang tid til neste kamp i Superligaen? Ja, vi fortsetter jo på mange måter ja, den gode stimen vi har vært inne i, men vi har en kamp mer, så får vi se om vi får, jeg tror det er viktigste nå foran tirsdag er å spise og drikke og trene så litt som mulig, bare få strøm, få blod gjennomførselen i kroppen, alt jeg på å si, sånn at vi er klare fysisk, for det kommer til å bli veldig tungt for oss. Real Madrid har hatt et mye nemmere program enn oss i det siste. Vi spiller hver tredje dag, så det handler mest om å få den riktige restitusjonen, mat, drikke og lett trening. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.